Vi tror deg. Tre utrolig viktige ord. De fem første årene jeg bodde i Oslo, så gikk jeg hver eneste dag utendørs med voldsalarm i ene handa og pepperspray i den andre handa. Mitt navn er June Holm. Jeg var jo 18 år da jeg ble utsatt for to voldtekter på veldig kort tid. Han legger seg over meg. Jeg prøver å vri meg unna, men til mer vrir, til hardere blir grepet. Dagen etter voldtekten skjedde, så fikk jeg en sånn indre styrke i meg selv, så sa jeg at ja, men June, en dag skal du bruke denne historien din til noe som kan hjelpe andre. En dag så skulle det være verdt å gjennomgå den lange prosessen og alle de årene det tok. Da jeg var 25, så grunnla jeg Vi tror deg-stiftelsen, som hjelper voldtektsutsatte og pårørende. Vi har jo blitt en gjeng nå med flere frivillige. Selv om det koster å gi av meg selv og dele historien min og sånn, så får jeg så ekstremt mye igjen for det. At faktisk jeg kan ha bidratt til at noen valgte å ikke ta livet sitt. Det er jo veldig viktig for Vi tror deg-stiftelsen å spre kunnskap, informasjon, gi hjelp, skape forståelse og forebygge det. Men så skjønte jeg at hemmeligheten i bar var for vondt å bære alene. Det siste året så har jeg jo jobbet fulltid med en podcast om voldtekt. 90% av alle de som blir utsatt for voldtekt er jo jente og kvinne. Jeg vil bare ha hjelp fordi jeg er så sliten og jeg ikke klarer å bli bedre. Jeg har behov for å snakke med noen. Det er så ufattelig viktig at de som opplever voldtekt tør å dele det med noen. Det her har jo egentlig blitt det jeg føler at jeg virkelig lever for, da, på mange måter, å hjelpe andre som er utsatt for voldtekt. Jeg føler meg ikke som et offer i dag. Da. Jeg føler meg heldigvis som en vinner, at jeg har klart å komme videre og få det bra igjen.